Ja, da står jeg og har Drammen bak meg her. Rett mot sentrum i Drammen. Her er det full fart. Nyttårsaften skal jo feires. Det blir gjort skikkelig her. Hvor mye penger som går i lufta her, er vel ingen som bryr seg så veldig mye om nå som det er nyttårsaften. Så da ønsker jeg alle sammen, alle som ser dette her og hører dette her, og som klarer å høre hva jeg sier, så ønsker jeg alle en fantastisk, kjempefin og god nyttårsaften videre. Og et godt, nytt, begivenhetsrikt og rettferdig år. Ha det godt alle sammen. Godt nyttår! Godt nyttår!